Da er vi i gang igjen da, med webinar i 2024 også. Og vi setter jo pris på at alle som ønsker å være med på disse webinarene. Og vi, det er Hedmark Skikrets, Norges Skiforbund Langrenn og også trenerklubben i langrenn. Så vi har jo en ambisjon av å formidle aktuelt fagstoff som vi både håper og tror at trenere, utøvere og andre interesserte opplever som relevant og nyttig. Jeg vet ikke, sånn norsk herrelangrenn har vel sannsynligvis aldri stått sterkere enn hva som har vært tilfellet de siste årene her. Og først og fremst kanskje gjennom en oppsiktsvekkende stor bredde i toppen på et veldig høyt prestasjonsnivå. Så ser vi også at prestasjonen i både junior-VM og 23-VM også har vært fremdragende. Senest i dag ble det jo norsk sprintmester i Planica registrert igjen. Så det er kanskje en liten gratulasjon til Lars Eggen og NTG Lillehammer. Men så er det da, at det er gjerne et stykke fra det å ta medalje i et junior-VM, eller for så vidt også i U23-VM, til å kunne komme seg inn på seierspodiet i World Cup Senior. Og det synes jo var ganske ekstremt trangt nåløye da, det å kunne kvalifisere seg for det norske World Cup-laget. Men så er det noen som har klart det. Og faktisk er det vel også sånn at flere som har fått muligheten, de har takket for tilliten og bare sust inn i verdenstoppen. Det er ikke rart om utlendingene plusser. Her kommer den ene ukjente nordmannen etter den andre og bare går rett inn på podiet. Og Henrik Dønnestad er en av de som har klart dette. Fra en posisjon utenom med elitelandslaget da, føk han jo inn på seiersballen i prøve-VM i Trondheim. Og gjentok vel også samme mesterstykke under to på ski. Skal jeg lukke? Så det er veldig interessant da, og at du har anledning til å være på besøk her i kveld, Henrik. Henrik Dønnestad, velkommen. Ja, tusen takk for det. Det er hyggelig å bli spurt å være med her, så se frem til det her. Ja, fordi vi er jo litt... Vi skjønner jo at disse spørsmålene her, at så mange løpere som plutselig går i verdenscup, ikke bare deltar, men de er med og slåss som seier på World Cup-nivå. Og det er jo flere som stiller seg spørsmål, ikke sant? Hvordan er det mulig? Henrik, du vet en del om det, så det skal vi forholde komme litt tilbake til, for det er noe av det vi ønsker å få vite litt mer om da, i løpet av den kvelden her. Henrik, du tilhører team Elon Oslofjord. Og dette teamet har jo klart å få fram flere internasjonale løpere og haug av løpere i norsktoppen. Så da tenkte vi også å invitere treneren for dette teamet. Og han har takket ja, så velkommen til deg også, Tinus Dahl. Takk. Hyggelig. Så må vi høre da, om vi har noen avklart noen spennstige saker om den kanten, for noe må det være. Det får vi se på. Vi setter i hvert fall pris på at du kan være med og dele noen både kunnskap og erfaringer. Og så har vi jo fagsjef for langrennslandslagene. Jeg tror det er riktig. Det er jo Per Elias Kalfoss. Så jeg vil jo tro også at
fra ståstedet ditt, så har du noen interessante refleksjoner i hvordan dette bildet ser ut internasjonal langrenn, og ikke minst med så mange norske herreløpere som presterer på et, jeg vil si, ekstremt høyt nivå, det må vi kunne si. Velkommen, Perias. Veldig fint at du kunne stille opp. Tusen takk, Gable. Takk for det. Ellers så gjør jeg oppmerksom på at vi gjør et opptak av webinaret. Underveis er det kanskje noen som har noen spørsmål og kommentarer. Og det er mulig. Du kan jo da enten bruke den chatten som ser på tablået her, eller den der som gir et lite vink om at vi, hvis du ønsker å komme til ordet, så får vi se hva vi klarer om det. Det er jo sånn at for å få gode refleksjoner og svar, så må vi jo stille de beste spørsmålene. Og det er vel egentlig hovedgrunnen til at Pål Riise er her. Du skal lede oss litt gjennom der, så da sender jeg mikrofonen over til deg, Pål. Tusen takk, Avle. Fin innledning, og vi skal prøve å stille de gode spørsmålene, det skal vi. Og jeg er veldig nysgjerrig på det Henrik har gjort opp gjennom årene, og jeg har veldig stor sans for det Tinus og Team Elon Oslofjord driver med, men også litt imponert over den jobben som er gjort i de andre Elon-lagene. Det er mange som puster landslagsutøvere våre i nakken, og helt sikkert mange som kommer til å gi Per Elias litt hodebry når han som en av flere skal ta ut noen landslag til våren. Så jeg har lyst til å begynne med Henrik og høre litt med deg. Altså, du har hatt en vanvittig bra vinter. Så vet jeg at veien dit har vært ganske lang. Du har gått gradene utenfor landslagssystemet hele veien. Så jeg er litt nysgjerrig på hvordan den veien har vært, og kanskje hvordan har du klart å holde motivasjonen, driven, uten nødvendigvis å være den som har stjert de store overskriftene og vært ute i rampelyset og heller ikke, tror jeg, hatt de store ressursene tilgjengelig. Og jeg, i den situasjonen eller den rollen jeg er og Per Elias er, så er det er interessant å se hvordan kan vi klare å inspirere flere til å gå den veien da. Så jeg har egentlig lyst til å bare stille deg et litt åpent spørsmål, om du kan fortelle oss litt om veien din fra junioralderen, kanskje hovedlandsrennalder, og oppover til du i vinter har vært på pallen i World Cup. Yes, jeg kan ta og gå gjennom litt veien frem til her jeg er nå, ja. Så for å ta hovedlandsrenn først da, så debuterte jeg vel der med å bli rundt nummer 150, tror jeg. Så var virkelig listefyll, som man kan kalle det der. Så har det egentlig gått stort sett gradvis bedre og bedre år for år siden. Første år som junior så var jeg kanskje sånn snitt rundt 60-70, så det er jo ikke all verden det heller. Det var aldri noe alternativ å vurdere noe sånn NTG eller sånn, for tenkte det hadde ikke gått på de resultatene jeg hadde frem til det. Men gikk på Topperesgymnas i Telemark, som ligger i Skien der jeg kommer fra, og var veldig fornøyd med det. Så i løpet av junioråret så gikk jeg fra å være sånn rundt 50-60 som sagt, til å ta en medalje i junior-NM siste året og bli 5 Norgescup sammenlagt, så det var vel de årene der er kanskje sånn størst framgang per år jeg har hatt da. Så overgangen til senior var litt tøft egentlig for min del. Følte ikke jeg hadde noe veldig progresjon de første par årene. Lå mye mellom sånn 30, 40, 50 i området der, og var liksom kjempefornøyd hvis jeg var i nærheten av topp 20 liksom. Og det var ikke det jeg satset på langrenn for å klare, men det er jo mange som ligger der, og særlig i starten av seniorårene også. Men jeg trivdes hele tiden med å holde på med langrenn, og hadde bestemt meg for å i hvert fall satse ut U23-alderen. Og det året fikk jeg både verdenscupdebut og kom til U23-VM. Så selv om ikke det gikk så bra noen av de stedene, så viser det i hvert fall at det var mulig å hevde seg opp mot de bedre i aldersklassen og i landet da.
Videre derfra så ble det egentlig et par år som jeg var ja, mye rundt nummer 15 i Norges Cup, så det tok tid før jeg virkelig klarte å stabilisere meg høyt oppe. Det var kanskje når jeg var rundt 24-25, så var jeg topp 10 i NM første gang. Da, det var et lite første gjennombrudd, følte jeg egentlig da. Det var flere topp 6 i Norges Cup og topp 10 i NM, som sagt. Så da følte jeg det var mulig å nå helt til topps. Så er det ikke før i året nesten, eller i fjor for så vidt også, var veldig bra. Enda et par år etter det da, når jeg har blitt 26-27 nå, at jeg virkelig føler at jeg har klart å ta det øverste nivået og toppa det med foreløpig to pallplasser i World Cup i år. Du har jo vært veldig tålmodig da, underveis, og det virker som du har hatt en voldsom sånn indre drive og motivasjon. Er det noen sånne ytre faktorer, eller hva er det som har motivert deg underveis, som har bidratt til at du har holdt på? Ja, først og fremst så har jeg vært del av gode treningsmiljøer fra Grenland Ski, som jeg var en del av lokalt, frem til jeg var 19-20 år egentlig, sammen med Toppidrettsgymnaset som jeg snakket om. Så der var vi en gjeng på ja, 6-7 stykker kanskje på min alder, som alle på den tiden satsa ordentlig på langrenn og ville bli gode, selv om ingen, ja, alle hadde liksom progresjon, så var det forskjellig hvor langt vi kom med langrennskarrieren da. Og som senior også, så var jeg mange år en del av Team Telemark, som var et ganske stort privatlag egentlig, med sånn 12-14 løpere stort sett, og hadde veldig bra miljø der, og ja, hadde, det var motiverende og gøy å fortsette å satse i hvert fall, så de siste par årene, så på Eran Oslofjord også, så har det nesten sagt bare toppa seg med både sportslig nivå og lagmiljø og alt, så der har jeg trivdes veldig bra. Men først og fremst så er det kanskje ja, indre motivasjon med at jeg virkelig elsker langrennssporten og ser utvikling og motivasjon som har vært viktigste faktor. Og også at det har hele tiden for min del vært progresjon i resultatene. Og ja, kan komme sikkert litt mer inn på det, men sånn treningsmessig også, så har jeg vel ikke vært den som har trenet mest fra ung alder. Så jeg har hele tiden visst at jeg har mer å hente ut i treninga, og da tro på at jeg kan heve meg som skiløper utover i seniorkarrieren. Og det har vist seg å slått til veldig. Ja. Har du vært inne på tanken noen ganger? For det har jo vært mange, hører vi, oppturer og gode prestasjoner, men det har også vært litt tyngre tider. Har du vært inne på tanken noen ganger at nei, dette, jeg prioriterer litt annerledes? Ja, jeg har så vidt streifet tanken, det har jeg. Det har ikke vært alle årene som har vært like bra, som sagt. Så for eksempel, det var vel rundt 2021, tror jeg. Når det var korona og hele den delen der, og ja, hadde hatt ganske stabile resultater rundt 15. plass et par år. Og ja, det året hadde jeg heller ikke noe studier eller sånn, så det var liksom all in på langrenn. Og når han da ikke får veldig bra resultater, så begynner jeg å vurdere litt, så det var vel kanskje sånn uka før NM det året, så tenkte jeg, nå må jeg levere for å hevde meg, eller for å, at det skal være vits å fortsette for fullt da. Og da, det var et år med korona som sagt, som hele landslaget stort sett var på plass i NM, og da ble jeg nummer 7 og 8, så det var stort sett bare landslaget som var foran. Og det var nok motivasjonen for flere år, nesten sagt. Da var det slutt på å tenke på å legge opp. Ja, i forkant av det er det kanskje det nærmeste jeg har vært å vurdere det, men det har aldri vært veldig nærme, vil jeg si. Ja, bra. Du var litt inne på det, vi er jo litt nysgjerrige på hvordan du har trent opp gjennom årene, da. Både når det gjelder mengder og hva du har prioritert. Og det er jo veldig variasjoner. Kan du kanskje Per Elias si litt etter at du har fortalt om ditt, Henrik, men litt hva... Hva er treningsmengden på høyeste nivå i Norge for tida? Men nysgjerrig på hva du har gjort da. Ja, kan du ta det litt gradvis også. Så sånn,
Første års junior så lå jeg vel på rundt 500 timer, så det ikke sånn ekstremt, vil jeg si, og rundt 650 som siste års junior. Så tok det egentlig noen år før jeg klarte å øke så veldig fra det, men fra sånn 22 års alder så har jeg vel økt omtrent 50 timer hvert år da, og ligger nå på rundt 900 timer, drøyt det. Så jeg vil kanskje si, av løpere jeg kjenner til, så er jeg kanskje den som har følt utviklingstrappa til dere i forbundet best, i hvert fall. Sånn, når jeg var yngre, så det var ikke så veldig mange i miljøet som var sånn veldig på toppnivå, eller hadde vært det fra Telemark egentlig tidligere, så jeg hadde ikke sånn veldig innsikt i hva de beste hadde trent på min alder og da og videre. Så det var liksom den dokumentet på skiforbundet.no som var best, nesten veilederen da, for hva man bør trene som 17, 18, 19-åring og videre, i tillegg til trenere jeg hadde som styrte mer av innhold i treninga. Det var litt om mengdene da, så jeg vet ikke, du er kanskje litt sånn forsiktig og beskjeden. Jeg vet jo Tinus har noen tanker rundt hvorfor du har lykkes så bra som du har gjort da, noen sånne stikkord i forhold til hva du driver med i hverdagen. Ja, det er soleklart. En, så kan jeg jo trekke fram det samme som han sier her, at han har virkelig gått gradene på en god måte og startet med å ha hardøkter i bånd og trøkke godt til og god flytte ting før det blir pakket på med seie ting oppå dette her. Og så er det er jo fort. Når Henrik kom inn på laget, ble med på laget her for 2 år siden, så dro jeg ned til Venstøp. Jeg visste ikke egentlig hvordan fyren var, så jeg pratet med henne før det. Dro ned til Venstøp og varm velkomst av mor og far med boller og full pakke. Og så er jeg litt analytiker selv, så jeg liker å kjøre litt statistikk. Gått gjennom alle øktene hans fra året før og prøver å se litt hva han har gjort i forskjellige zoner og tenker at her har jeg gjort en grundig jobb, antall økter i hver ting og det som er, og så møter jeg egentlig bare et dokument som er 5 gangen det jeg hadde selv. Så det er på en måte den utviklingstrappa ligger i bånd, så vil jeg si at alle løpere på laget har sine spisskompetanser, og han Dennis har jo i hvert fall noen analytiske evner og en nøyaktighet til det han driver med, som det kan jeg trekke fram haugevis av eksempler. Det har også brakt inn veldig, veldig mye til laget. Når Henrik kom inn, så var han beste distanseløperen, og da se hvor nøyaktig han er på å planlegge hviledager, for eksempel. Der andre enn må ha hviledager fordi de er syke eller slitne, så har han kanskje like mange, men alle er planlagte. Så det er en veldig god kontinuitet, nøyaktighet i det som skjer, og ja, det er i det øyeblikket det er en dårlig økt som kanskje noen andre gutta fyrer på og det ikke funker helt, så hopper Henrik av og så tar han en hviledag og så er den og gir dem juling på neste i stedet. Så det er en ja, tro til den prosessen der, altså, virkelig. Ja, veldig bra. Kontinuitet, grundighet, struktur høres ut som noen sånne stikkord da. Har du noen sånne hoved, eller er det noen sånne kjepphester du har, Henrik? Er du en sånn terskelutøver, eller er det O2-intervaller, eller er det 99% langkjøring, eller hva er det som, har du noen sånne? Ja, det har kanskje blitt mer og mer mot terskel jo eldre jeg har blitt, vil jeg si. Sånn, de første årene som senior så tipper jeg hadde halvparten av øktene cirka aha-økter rundt terskel, og halvparten hardt, vil jeg si. Mens ja, de siste årene så har det vært stor overvekt av terskeltrening på hardøkter gjennom, i hvert fall gjennom barmarksesongen da, også mer av det i løpet av vinteren nå egentlig, og spare litt på kruttet til skiren, så totalt sett, eller jeg pleier vel ofte å ligge sånn rundt 2 hardøkter i uka kanskje på ofte terskel da, og kanskje 2 i måneden på litt hardere i løpet av barmarksesongen.
Har du intensitetsstyring og intensitetskontroll da? Hva bruker du der? Ja, det har stort sett vært pulsklokke jeg har brukt egentlig, og Olympiatoppen-soner, så det vel sånn, prøver å sikte på å ligge høyt zone 3 på de terskeløktene jeg går da. Ja. Så har jeg også tatt litt laktatmålinger mest de siste par årene på laget egentlig, og da vel, ja, det, uten å ha gjort det så mye tidligere egentlig, så har jeg vel stort sett treffet rundt 2,5-3 på, eller ligge der jeg skal ligge egentlig, på de økene der også. Så tror jeg til, ja, ganske nøye på intensitetsstyring, eller ja, lært meg å vite hvilken fart jeg tåler, og hvordan det føles egentlig. Ja, spennende. Veldig bra. Hva, Per Elias, hva tenker du om... Det er hyggelig å høre at noen følger utviklingstrappa. Ja. Hvordan passer dette her inn i det du ser i treningsdagbøker på landslagsnivå? Fra, du er litt inne i både juniorlandslag og rekrutlag og seniorlag. Og... Nei, jeg tror det vanskelig å sette alle de liksom samme bås, da, men hvis jeg sammenligner med det øverste lagene, så tror jeg jo at Henrik er spot on egentlig, på det samme som de gjør. Jeg tror ikke det er så mye hokus pokus, egentlig. Jeg tror Henrik er veldig lik som mange andre. Jeg blir jo veldig imponert av å høre Henrik og kontrollen han har. Det må jeg si, Henrik, og... Når jeg hører hvordan du tenker rundt høy itere og så videre, så det er liksom, det er ikke bare itere, men du ligger høy på høy itere, så skjønner jeg at du vet hva du driver med. Det er veldig spennende, og det jeg blir nysgjerrig på da, altså Avle sa jo at Paul er her for å stille spørsmål, og det er egentlig det jeg føler er min jobb det daglige, er å stille de litt dumme spørsmålene, og kanskje av og til noen gode til de jeg jobber med, og de hardøktene, Henrik, som du kjørte liksom i, før du ble veldig god, da, eller på vei opp, liksom, kan du si litt om hvordan var de øktene? Hvordan kjørte de? Hva inneholdt de? Mye var egentlig ganske likt som jeg har nå, men ja, det var i hvert fall en i uka da, som var en sånn type terskeløkt, men kanskje litt forskjellen er at jeg følte meg mer sliten mot slutten av de øktene, for jeg var kanskje ikke god nok til å tåle de så bra da, og de harde øktene var kanskje vondere på et vis, at det kostet mer å ligge høyt i zone over tid da. Men sånn innhold i selve øktene har vært ganske lik hele veien. Det har vært I3 økter på 50-60 minutter og mye sånn 6x5 I4 økter som jeg kanskje har blitt litt mer disiplinert på å holde litt mer igjen på de siste årene og ikke nødvendigvis ta meg ut hver lørdag oppover slalombakker med elgjus for eksempel. Så det, jeg føler jeg har litt bedre kontroll på ting nå kanskje da, at det var litt mer ymse hvordan harøkten ble gjennomført tidligere. Kan jeg få ta en oppfølging på den, Paul, og kanskje til Tinus også? Det jeg tenker litt på, da, som jeg synes jeg er litt nysgjerrig på, er, tror du også de øktene der som du da kanskje ikke hadde så mye kontroll på, også har på en måte vært nyttig for deg i utviklingen av ditt, sånn der du er i dag, at det har vært til å si nytta likevel? Ja, det vil jeg absolutt ikke utelukke i hvert fall. Man lærer seg i hvert fall å presse seg på sånne økter, og sannsynligvis så har det økt O2-opptak og litt... av den biten som jo er lettest kanskje å påvirke når man er litt yngre da, så jeg tror sånn for min del på sikt så tror jeg det har vært smart egentlig at jeg har gått av de øktene som har nødvendigvis ikke så mye kontroll hver gang, og da hadde jeg også litt færre treningstimer på den tida, så jeg hadde liksom tid til å restituere og hente meg inn etter det også da, så det var ikke sånn at det satt i lenge, men det var kanskje at det var litt oftere lå på bakken etter en harøkt da enn nå, for å si det sånn. Men det var nok ikke så dumt. Høres ut som du har vært gjennom det nivået i utviklingstrappa som heter lær å trene. Ja da,
Ikke det at jeg tror ikke jeg har vært den verste sånn på det heller, men det har i hvert fall, jeg føler jeg har, kjenner kroppen enda bedre nå enn da jeg var 19. Mm. Et spørsmål til Elias. Du sier at det virker som det Henrik gjør, det ligner nok så mye på det de andre toppløperne gjør i Norge, men det virker jo kanskje som at han forteller litt om juniortreningen sin, og kanskje tidens senior, så kan man jo kanskje senere på et høyt nivå enn en del andre, men han har jo kommet veldig godt da. Eller hvordan stemmer dette? Hvordan er dette forholdet med de som er andre som er best nå? Ja, jeg har vel litt oversikt, men det er vel kanskje Johannes som er liksom litt avviket som, fra de som er på lag nå, tenker jeg, som på en måte tok nivået kanskje litt tidligere da. Men jeg vet ikke om, ja, det er litt vanskelig å si hva vi, jeg håper å si, vi må nesten rute litt inn på hva vi snakker om, for jeg tror jo sånn som Henrik, han har sikkert bygd opp nivået sitt, sånn aerob og kapasitetsmessig, over tid, og så er det kanskje noen som da har forsert litt tidlig i alder på, for eksempel sånn, jeg tipper Johannes da, ganske god, eller ekstremt god teknikk da, som kan flyte også på andre elementer av det å være god på ski da. Men bare si det at det som liksom er det største kjennetegnet for meg er jo egentlig litt den, hvis vi kan kalle den litt sånn konservative, litt sånn som Tinus er inne på her, tar hviledagene når det trengs, kanskje ikke har det så brått om da. Selv om jeg vet at det er utrolig krevende, så er jo det som er det kanskje mest imponerende, å ha den tålmodigheten til å tørre å på en måte ta det rolig nok når det trengs. Jeg lurer på om vi skal åpne for spørsmål underveis, rett og slett. Hvis det er relevant for det vi sitter og prater om, så tror jeg slipper til Per Øyvind Mørk. Hyggelig å se deg her, Per Øyvind. Jo, takk for det. Jeg står i smørebua og smører ski til Emma, så dere får ikke se meg. Men takk for bra initiativ, bra webinar. Et spørsmål til Henrik og Tinus. I og med distansene for herrer nå har blitt kortere, gått fra 15.30 til 10.20, så sa Henrik noe om at du kjører idrettsøkter på 50-60 minutter. Det gjør jo også altså Martin, min sønn. Men er det sånn at dere har gått litt ned på mengden på idrettsøkter i og med distansene har blitt kortere? Eller er det samme volum på idrettsøkter? Enten om Henrik kan jo svare selv sikkert. Ja, jeg har egentlig ikke justert så mye på det. På sommeren så er det ofte rundt 60 minutter egentlig, og rundt 45-50 på vinteren, og det er det samme jeg har hatt tidligere. Det var kanskje et par år som jeg utforsket litt med sånn 70 opp mot 80 minutter dragtid. Det har jeg ikke hatt så mye av, eller det var ikke mange økter da heller, men jeg har i hvert fall ikke hatt noen særlige økter over en time dragtid nå da. Men egentlig har øktene holdt seg veldig samme de siste 3-4 årene, vil jeg si, selv om distansen har blitt litt endret. Takk, bra svar. Egentlig i tråd med det som tror jeg er veldig vanlig. Jeg snakket med Markus Kramer på Sjusjøen i fjor sommer, og han spurte om det der, og han sa at de hadde jo prøvd 75 minutter terskel. Det kan sikkert Per Elias si noe om i forhold til de beste gutta, men de fant vel ut at effekten med 75 minutter kontra 60, det var ikke noe særlig gevinst, så de holdt seg på 50-60. Også det italienske laget da. Bra. Takk, Per Øyvind. Jeg tror jeg stoppet deg over det midt i et spørsmål her. Da tror jeg du har mutet deg over det. Du er mutet. Jeg kommer til det. Jeg hadde bare et lite spørsmål, fordi at dette her med sykdom er jo ofte en sånn... Det er en store stygge ulven for mange. Men jeg har inntrykk av at du, Henrik, og for så vidt teamet, har kommet veldig bra ut av dette. Er det riktig, og hvordan har dere klart å holde dere så friske? Ja, jeg har i hvert fall vært veldig lite syk de siste årene. Jeg hadde noen dager med lett korona nå etter Tour de Ski, men
Utenom det har jeg vel 5 sykdomsdager de siste 3 årene, tror jeg. Så det er ganske nøye på sånn smittevern og den biten der, særlig i sesongen. Jeg kan føye på, jeg kan ta først på den der praten med hardøkter og intensitet som alltid kommer opp, så kan jeg føye til på laget her. Så er det klink nesten ingen som har kjørt I3, ingen som har kjørt masse mengder når de har vært unge. De har hatt fart, de har hatt det trøkket du trenger, de har ikke gått og subba I sporet. Og det har de nesten ikke gjort som starten av senior heller. Om du går så lang I IT eller akkurat oppi der eller litt, det føler jeg avhengig veldig av hva slags person du er, hva slags løper du har, utgangspunkt du har, alder du har. Så det prøver vi å tilpasse veldig mye, og hvilken bakgrunn du har. Så med tanke på sykdom, så synes jeg egentlig det på laget også bygger inn I det, at de trener veldig utifra hva slags løpere de og har god kontroll alltid på hva slags belastning hver enkelt økt og kalkulerer at du ligger ganske jevnt med økter og ikke bryter deg sånn helt vanvittig ned til tider. Så vi prøver å kalkulere hver eneste økt, så at etter summen av sum så ser det veldig overkommelig ut og ser ut som det utvikling. Om det har seg, om det ligger inne en I4-økt, eller en sprintøkt, eller en I3-økt, så blir det kalkulert mot hverandre. Mm. Veldig bra. Jeg noterer meg det der med lite subbing, Tinus, og så ser jeg rom for framgang på det mer personlige plan. Men et annet element, Henrik, ryktene sier at du begynner å nærme deg en mastergrad I økonomi. Jeg vet ikke hvor langt unna den men det sier noe om noen prioriteringer du har gjort underveis da, og kanskje litt interessant å høre hva du tenker rundt det, hva Tinus tenker rundt det, og kanskje også Per Elias I forhold til hva andre utøvere på høyt nivå gjør. Ja, da jeg I hvert fall ferdig med bachelor og tatt ferdig med noen fag på master I hvert fall, så nå I gang. Så har både prøvd å studere fulltid og hatt noen år uten studier og deltidsstudier nå I år da. Så målet egentlig å ha en god utdanning til å gå jobb med når jeg gir meg som skiløper, og det føler jeg godt på vei til, og slippe å ta flere år med studier etter jeg ferdig I hvert fall. Så det jo sånn, det noe som skal kombineres det her også da, med jeg vil ikke gjøre noe som går ut over langrennssatsingen overhodet, så sånne økonomistudier som jeg tar, så det veldig lett å bare ta over nett egentlig, og slippe å møte opp på skolen, så jeg kan styre veldig selv når jeg jobber, og det ikke sånn at man trener alle timer I uka, så litt tid til å gjøre jobben det jo, med både trening og skole, så det bare det å orke det, så jeg har I hvert fall kommet greit gjennom det forløpig, så jeg føler det går fint for min del å kombinere noe studier I hvert fall. Det veldig bra. Det imponerende. Det. Og jeg har lyst til å stille litt direkte spørsmål. Tinus, det kommer en utøver til deg og spør hva skal jeg gjøre? Skal jeg satse 100% langrenn, eller skal jeg studere litt ved siden av? Ja, hvis en løper spør deg med direkte, ja. Da spør du hva den løperen har lyst til. Det egentlig ganske greit. Ja. Vi har jo trening fra løpere som ikke har noen endverdig, noen som har studier fordi de trenger penger fra lønekassa, som et nøkkel inni her, at det ikke så mye å hente utenom. Og så det, hun som trener mest har jo også 100% legestudier, så det en god spredning ute fra egne ønsker og behov. Rett og slett vil ikke gitt en tydelig føring. Jeg tror det veldig, veldig greit å kombinere med, hvis du har den tilnærmingen. Det tror jeg de fleste klarer å gjøre. Mm. Og når du får samme spørsmål da, Per Elias? jeg hadde nesten skulle drømt at jeg hadde Tinus på treningkurs, for han svarer jo akkurat det, så jeg synes han skal svare, så det veldig bra, Tinus.
Nej, alltså jag är väl lite på det samma att jag tror det är otroligt viktigt att ha en slags livsbalans då, hvis man kan säga si det, att man har både lust och energi till att göra det man syns är all right. Och jag tror nog att det finns löpare som kanske har haft gott av att ha ett ben till att stå på när allvaret blir för tufft då, alltså att man kanske har en annan arena och vet att hvis jag slutar med idrett så kan jag säga si att jag också är något annat. Det tror jag nog många kunde ha gått av också. Är nog också en utfordring tror jag för många att vara så strukturerad som Henrik är eller en annan utöver hos Tinus som då klarar att ta ett medicinstudie med och satsa. Det kräver ju en struktur och en god självdisciplin, men jag hyllar absolut utövare som tar fag vid sidan av det, syns jag är eller jobbar lite och för den saks skull, men i alla fall finner en balans i det. Det syns jag är väldigt fint. Väldigt bra. Nu har vi pratat mycket om Henrik och din träning och karriären så långt, men vi har ju ett lag Tinus som har gjort det väldigt bra som Avle nämnt i starten här. Jag syns ju för övrigt är det lite viktigt att nämna att nu är det Elon Oslofjord som är representerat idag. Det är väldigt mycket goda Elon resultat eller så, men idag är det dere då. Och det är ju spännande att höra lite vad. Det är ingen hemlighet att dere har inte väldigt mycket resurser. Du jobbar 80% så vitt jag vet, och vad är hemligheten? Vilka prioriteringar är det dere gör för att få fram så pass många goda löpare år efter år? En så har vi ju ganska så bra löpare in här som är det är ju självklart en nyckel att vi har folk som är både ivrig och engagerat och dedikerat till det här och ja lägger själen i det. Och så är det som du säger, jag tror det som är lite sån spännande att är den todelingen med att ha små midler, väldigt väldigt lite midler, egentligen som lite midler att det är lite på starten av säsongen så skönner vi inte hur det ska gå. Det gör att du både blir lite sån motlös och hopplös och för dig nedprioriterad och så på andra sidan så får du den driven att då må vi, nu ska vi visa lite. Alla har den driven att nu ska vi verkligen verkligen på arbete och göra detta skikkelig nøyaktig og godt. Og jeg tror det er litt når du har den inngangen, og det er mange som samles som har her, at de må gi alt, hvis ikke så er det ikke sikkert bærekraftig om 2 år, 3 år, 1 år. Hvis ikke de får den progresjonen du vil ha, så gjør det at du er ganske i samme båt. Du må bidra inn, du er ikke her, det er ikke noe å hente av. Du får hverken det ene eller andre kastet etter deg. Vi bor på, ja, i år så har vi jo ikke hatt noen endeværre samlingsbudsjett, så vi har egentlig veldig mye rause folk rundt oss som kan hjelpe. Vi har vært hos Dønnestad på Skien 2 år på rad. Vi har vært kastet foreldrene mine hjemme, bodd der i Kodal. Vi har Amund inviterte oss til Moss, Sarpsborg. Den tar han meg på. Sarpsborg, vi har styre som har lånt oss hytte på Sjusjøen. Vi har vært hos Harald nå i vinter. Vi har vel, og Idre har vi vært også, som Elon har da hjulpet oss, som er en sponsor som har vært veldig på å kunne hjelpe oss der. Så vi har egentlig nesten ikke brukt en krone, og det, da blir du ikke bortskjemt med å få servert ting. Du må stå opp, lage mat for andre, skape et system for at det funker. Og der ligger litt sånn starten for å være nøyaktig og måtte ha et opplegg rundt ting. Da. Måtte ha et tydelig system. Ja. Väldigt bra. Det ger sig någon utslag och det blir lite sån slår lite nedenfra känslan kanske då. Är det, hur tänker du runt det, Henrik? Är det känner du att det är ett drawback eller ger det dig lite extra tändning eller?
Ja, altså når man får presentert at i år har vi 0 kroner til overnatting på samling, så er det akkurat en kjempestart på første møte i mai, men jeg føler vi har løst den situasjonen veldig bra. Så jeg har egentlig bare følt at det at vi bor ganske tett sammen og hjemme hos hverandre, og ja, er hele laget sammen virkelig på en liten plass en hel uke, har egentlig bare bidratt veldig til et veldig godt miljø på laget, og treningsmuligheten er jo de samme om man bor på hotell eller sover i dobbeltseng på ja, hjemme hos hverandre. Sånn. Så det, jeg føler vi har løst det veldig bra, og jeg ville heller valgt den løsningen enn å sove rundt på hoteller og ikke se så mye til hverandre egentlig. Så den samlingssesongen her har vært helt suveren da. Så lenge det er bare to i den dobbeltsenga, så går det ganske bra. Ja, så lenge ikke man begynner å sove 3 og 4 på en 1,50-seng, så skal jeg ikke klage. Nei, bra. Men jeg tror du har sagt noen ganger, Tinus, at altså for at dere skal lykkes, så må dere være litt smartere enn landslaget. Det hadde jo vært, jeg vet ikke om du vil dele alle hemmelighetene dine, da, men hva tenker du? Når du sier det, hva er det, når du sitter på våren der, hva er det vi skal gjøre smartere i år for at vi skal slå både rekruttlag og elitelag? Og ja, det blir jo ute fra vår prosess, for det er regnet med, det er fantastisk mye dyktige folk ute her og bra miljøer og ressurser. Så vi starter jo for å optimalisere der vi er hele veien. Og da jobber vi egentlig både, vi må jobbe med å dele mye. Vi starter jo alltid sesongen med at alle deler treninga de har gjort, så vi har en forståelse av hva slags trening og hva folk responderer på, så at vi kan legge opp trening deretter. Vi ønsker å samles rundt økter, mest mulig økter. Vi har 43 fellestreninger, 52 samlingsdøgn og møtes på renn 45 ganger, i tillegg til alle individuelle økter og mølleøkter som vi haft mulighet til å hjelpe, ja, fått hjelp av OLT når man har spurt litt. Man får stort sett hjelp hvis man spør, det er fint. Og vi deler trening, vi diskuterer trening. Vi diskuterer i starten av sesongen hva vi skal gå for innhold, ut fra hvilken gruppe vi er, for det har litt å si. Det har endret seg i løpet av de 3 årene jeg har vært her. Hvilken gruppe vi er, hvilke behov det er, hvordan vi må designe øktene. Jeg setter opp en plan, og så går vi gjennom den på slutten av en samling. Vi tar opp samlingsplanen på neste, går gjennom detalj sammen. Alle spiller inn steder å forbedre, fortsetter den prosessen der konstant. Og så baserer det på de tingene vi ser behov for, både for arbeidskrav generelt for laget, og vite at vi samler oss noen som utvikler alle. Så blir det individualiseringen av nok av tid til å gjøre utenom. Og så er det, ja, det er spredt om folk har sprintbakgrunn, distansebakgrunn, det er forskjell på kjønnene, på hva slags behov de har, hvor de er i alder. Så vi samles på mye, eller det meste, og ofte. Og så har vi litt tilpassningsmuligheter. Du nevnte OLT, og bruker dere mye møll og den slags, eller? Vi har fått muligheten i år, og det har klart veldig, veldig fint. Det skaper en bevissthet. Jeg tenker at hver gang vi møter opp på noe, så må vi ha et eller annet å jobbe med. Jeg føler vi jobber mye med teknikk. Det går forhåpentligvis veldig, som oftest, fremover, og så går det en del ganger bakover, men da må vi bare rette opp igjen og prøve å lære av det. Så jeg kjenner at jeg har mange løpere med meg som vi driver med problemløsning i stor grad. Vi har kjørt en del mølleøkter, men vi kjører også økter ute. Vi fikk måtte gjøre noen tydelige endringer når vi kom på snøen, for det så litt annerledes ut. Jeg telte over nå igjen. Vi har hatt 4181 teknikkfilmer i løpet av året. Vi prøver da å være nøyaktig der vi kan, det som handler om å jobbe, for det koster jo ikke noe mer, sånn sett. Det virker som dere har nok kompetanse. Altså, dere er opptatt av at det skal være kunnskapsbasert og et kvalitativt bra innhold her, synes jeg hører. Og jeg hører vel også at
eventuelt det som du ikke må sitte med kunnskap selv, enten du som trener eller utøvere, så ok, vi vet hvor vi finner dem. Er det litt sånn, eller? Det er veldig fint. En er jo å få løse all kunnskapen som sitter hos hver enkelt, for nå har vi 12 løpere på laget hvor nesten alle har gått World Cup opp igjennom og i år og det som er, og de har mye erfaring med enten om sine spesialiteter. Mange har erfaring med at de har slitet med ting, de kan dele av det, de kan ringe hverandre, vi kan løfte opp temaer på samling. Og så er det for å få input av det nyeste, så er det å gå til steder som, ja, prate med OLT, jeg pratet med Lossen i går på NIH, at vi får litt input på ting vi kan prøve, og det synes jeg er veldig, veldig fint med egen her, at det er ikke så rett og slett å sta den i sin ting veldig villig til å prøve. Og så i hvert fall feiler vi, og så tar med seg det som er. Så vi Jeg synes det er en filosofi som beveger seg litt fremover og endrer seg litt utifra hvor vi er og løpere. Så har vi noen ting som vi står for selvfølgelig, som vi må samles om. Jeg vil også si at jeg synes det er viktig at det her er, så er alle relasjonene. At, som sagt, det er ikke folk som går inn og forventer at de skal få ditt og datt. De prøver å bidra inn i laget, de må bidra inn i laget. Det gjelder også i relasjon med meg. Den er mye mer på relasjoner som jeg kan lære av, og det blir diskusjon, sånn som Henrik, det er mer diskusjonspartner enn at jeg trener, det skal jeg være klinkjærlig på, det var fra start også, for der har jeg lært mye om ting som også er trenerting, stresset og strengt alt, jeg burde kunne bedre enn han, men det hender han kan noen detaljer som, ja, når du er interessert. Det betyr at du er veldig tett på den enkelte utøvere i hele laget, synes jeg hører her. Nå nevnte vel på at du jobber 80%, det betyr at du har 80% lønn, det er kanskje 80%. Jobber 160 eller sånt da. Men dette med tett på, for det ser vi litt internasjonalt oppgivet, at trener utøvereversjon, ikke minst den er 1-1-versjon, eller 1-1-relasjon, ja, er ser ut til å være stadig mer fremtredende og betydningsfullt for prestasjonsutviklingen. Og det virker som du er der en plass. Prøver i hvert fall. Jeg liker veldig interesse selvfølgelig, for vi er mye sammen, så vi lærer hverandre å kjenne hverandre veldig godt. Det tror jeg er en nøkkelfaktor. Uansett hva vi vrir på oss, og det at vi er mye sammen, da blir det ting, problemer vi må løse. Det blir artig felles minner. Vi bor oppå hverandre, så vi må lære å tolerere hverandre. Vi må også lære hvordan vi hverandre er. Og så kommer det diskusjoner underveis som kan være spennende. Og da har ikke jeg alltid svar, men da kan jeg prøve å finne svar om ikke annet. Og det synes jeg er litt samme med en og en. Jeg synes det er mest spennende er å finne ut hva slags løper man har med å gjøre. Selvfølgelig hva slags person den ene, og så hva slags fysiologi denne har i grunn, for det er absolutt gutter på laget som ikke kunne trent som Henrik i det hele tatt, og fått framgang. Det er, da hadde de, ja, noen hadde sikkert blitt syke, eller seie, eller, så det er veldig forskjellig, og det synes jeg er kanskje det mest interessante i min tilnærming der, i tillegg til å ha en god relasjon. Da synes jeg du egentlig, da spiller du oss litt på banen her i forhold til et spørsmål vi hadde avlet rundt det med kontrollparameter og systemer for å justere kursen underveis. Så du sier dere må trene forskjellig, og det noen hadde gått i grøfta hvis dere ikke gjorde det, og så videre. Men hvordan følger dere opp underveis med kontrollregimer? Ja. Vil du fortelle først hva du har for noe kontrollregime, Dennis? Ja, jeg har ikke sånn veldig mye sånn helt konkrete tester, faktisk. Sånn O2-test eller laktatprofil eller sånn er vel 8-9 år siden jeg har tatt, så jeg har ikke kontroll på akkurat det. Så det er først i år nesten som jeg har fått tilgang på sånn rulleskimøll på Olympiatoppen som vi snakket om, så jeg har noen standardøkter der som jeg har vært igjennom noen ganger i hvert fall, så vet litt hvordan stå er når den kommer på de, men
Ellers er det vel egentlig stort sett bare følelsen ute og ja, litt på pulsrespons og kan jo se litt på dragtider på lignende økter man har hatt tidligere. Så det er egentlig mest hvordan jeg føler meg for min del, som er kontrollparameter. Mm. Jeg vil si mitt største kontrollparameter inn mot laget sådan, vi har noen standardøkter som går for flere steder, men de er jo kanskje ikke standardisert nok for så vidt. Vi har ikke noe kjempetestsystem. Jeg har vært med på lag som vi har kjørt fastlagt test på et tidspunkt etter samling, men det endte vel egentlig at vi bare gjorde mye tester og litt dårlige økter, versus å faktisk se og kjenne og faktisk ha en veldig god dialog på hvordan man responderer på den treningen som er. Så blir det blir å ta grundige evalueringer på det som er gjort. Noen ganger så må vi ta det midtveis. Vi har justert den i år for noen av de også. Det, for jentene synes jeg særs, og det er jo litt fordi at man bygger på treninga, så glemmer man litt ting. Så mye mest dialog, tilbakemeldinger, prøve å ha det kontinuerlig og sette ting. Jeg snakker jo med løperne, og forhåpentligvis så håper jeg følger det ofte i hvert fall. Vi møtes mye, så, og har mye samtaler en til en også, så det er ikke... Ja, det er kanskje det største kontrollsystemet vi har, så velger vi trening som vi har tro på at vi får en gang. Ja, det kommer et spørsmål til deg fra en ringrev, det tror jeg, Terje Bakke. Du må kaste deg på her. Hei, hei. Veldig, veldig spennende og fint å høre dere. Veldig bra. Og jeg må jo si at jeg er imponert over det teamet som har fått i da, med laget sitt. Det er imponerende. Veldig bra. Jeg kjenner Henrik relativt godt og treningsregimen hans, så jeg må jo bare si det at maken til dedikert utøver allerede fra han var ganske ung, det har ikke jeg vært borte i hvert fall. Og det er klart, mye av det han bærer av frukter nå, da, det er jo basert på den dedikasjonen, den kunnskapen som han har lagt inn i sitt eget treningsarbeid. Linus nevnte jo at Henrik er på mange måter vel så dyktig som sine trenere på en del områder. Og det, slik har han vært altså, fra han gikk på videregående. Han tok regien på sin egen trening. Han brukte sine egne erfaringer og det var med på å gjøre øktene hans akkurat så gode og kvalitetsmessig så bra gjennom de siste årene på junior og også videre på seniornivå. Så det er veldig mye klokskap da, og dedikasjon i det Henrik har gjort. Han har vært nøye gjennom hele karrieren sin, og han bærer på en måte frukter av det imponerende arbeidet han har gjort da. Nå de siste årene. Ja, takk Terje. Det aner meg at han Henrik Dønnestad, han kan jo, hvis han ikke lykkes som økonom, så kan han prøve seg som trener en gang, da. Får han å se på det. Ja. Det er bra. Du, Per Elias, i forhold til testregimer, oppfølging, kontrollrutiner, da. Hvordan harmonerer det vi hører her nå med det landslaget å gjøre? Ja, det tror jeg nesten ikke jeg skal tørre å si, men det også harmonerer ganske bra. Ja. Det er, vi har hatt ganske store diskusjoner om hvem tester du egentlig for. Og jeg vet ikke om jeg leser litt mellom linjene, Tinus, men vi... Altså, i min rolle da, så er jeg veldig opptatt av at vi skal få testa litt. Og fordi at, og det er kanskje mest for historien sin del, altså for historikken. Fordi at det gjør det selvfølgelig interessant for oss som er interessert i tall og utvikling, og se hvordan dette her har egentlig gått i noen litt sånn objektive parametre. Men blant utøvere av våre nå, så vil jeg jo si at en sånn test som Henrik snakker om, hvor han går på rulleskimølla og legger seg på noen intensiteter eller fart der, og gjerne tar en laktat, det er vel den mest utbredte testen.
for å sjekke litt om du er på gang. Da vet de stort sett veldig godt hvilken laktat de skal ligge på i forhold til hvilken fart de har på mølla eller hvordan de går på mølla. Når det gjelder VO2 Max-tester så er det nok ikke veldig mange, men det er ikke 7-8 år siden, det er det ikke. Men det er ikke en framtredende test lenger på elitelag herrer i hvert fall. Det er det ikke. Og jeg tror nok at sånn personlig så kunne jeg tenke meg at sånne som Henrik og utøvere kunne ha tatt en i sesongtest. Det savner jeg litt da i vår oversikt. For å kunne også sett hvordan dette utvikler seg gjennom sesong. Men om du tester for om Henrik tester for at han selv skal korrigere, eller om det er for at jeg som er nysgjerrig og de andre som har lyst på å kjenne historien, det er jeg ikke helt sikker på. Men for oss som har lyst på å ha historien, så er det interessant. Ja, og vi kunne sikkert hatt et eget webinar om det temaet du er inne på nå, da, med utvikling av form gjennom sesong og treningskonsekvenser av det, kanskje du er litt inne på, men jeg tror vi lar den ligge nå. Jeg vet ikke, vi begynner å nærme oss slutten. Jeg vet ikke om du brenner inne med noe av det. Ja, nå er du muta. Du må skru på mikken din. Jeg har ikke så mye å legge til, tror jeg, sånn sett. Du forsøkte å gjøre på litt oppsummering her på noen sånne kjernepunkter, synes jeg hørte på. Jeg kan gjøre det. Jeg hadde egentlig lyst til å stille Per Elias et spørsmål ut fra det vi har hørt og sett da, i kveld, før jeg oppsummerer litt. Og det er egentlig, hva tenker du hvis du er 16, 17, kanskje 15, 16, 17, 18 år i dag? Hva ville du gi som råd til de løpere? Du er kanskje ikke nummer 1 i Norge, men du er nummer 30 i Norge. Mm. Har du ett eller to, tre gode råd? Ja. Det er vel vanskelig å komme unna det å være tålmodig, selvfølgelig. Men så ville jeg jo tatt med meg det som Tinus og Henrik, jeg føler de har sagt, og det er jo kanskje å ta vare på de fartsressursene du har, med å ikke være redd for å ta vare på de i den alderen. Kanskje utvikle de til og med, til å få en effektiv og god teknikk i høy fart, da. Kan virke som det er litt mer krevende å etablere senere i livet, og at det er et godt tidspunkt for å utvikle den egenskapen, selv om selvfølgelig styrke ofte kommer på etter hvert som enda et element i det å få god kraftsutvikling. Men jeg tenker i hvert fall at det viktigste kanskje er, og det var jo også Henrik innom mange ganger her, det er jo det miljøet. Ha det gøy å være i et godt miljø hvor du trives, og på en måte prøve å være tålmodig. Det er ikke så mye hokus pokus, sånn sett. Jeg tror det er noe av det viktigste. Hva tenker du om Pelias? Fordi at jeg synes hørte Henrik tidligere si at han var tålmodig, og det gikk litt opp og ned. Men det var ikke lang tid han var såpass inne på tanken og eventuelt legge opp egentlig. Så jeg synes jeg hørte at det var en slags lidenskap i forhold til langrennssport på en måte, som var veldig sterk, litt uavhengig av resultatet underveis i marsjen. Hva tenker du om det? Er det viktig ting å ta med seg for når du skal gi råd til juniorløpere som ligger? Ja, jeg tror det er egentlig som Henrik er nesten litt fasiten her da, men Henrik, du, det eierskapet som jeg føler du har tatt til din egen utvikling, det er jo forbilledlig, og jeg tror at vi som trenere da, inkludert meg selv tidligere som trener, og, altså, vi er litt for ivrige noen ganger på å forklare og skulle liksom vise hvordan alt skal gjøres, mens kanskje den ekte læringen skjer når du tar det ansvaret selv, og at det er kanskje en viktig del av den trenerrolleforståelsen da, som vi må tørre å stå litt i, at
det er viktig at ja, man lærer godt selv gjennom å prøve. Veldig bra. Per Øyvind får siste spørsmål her. Takk for det, Paul. Bare en kort refleksjon. Jeg synes det er kjempefint at rekruttlandslaget i år har gjort en test i sesong. Som du snakket om, laktat- og ototest, det gjorde de etter World Cup i Trondheim. Det er veldig, dette er ganske unge utøvere, og det er veldig fint å se hvordan det ligger an i en konkurransesesong kontra etter en grunntreningsperiode i september og oktober. Så bare en kommentar til det. Og så har jeg egentlig et spørsmål til Per Elias. Følger opp litt den tråden vi stod og pratet om på Lygna, Per Elias. Harald Østberg Amundsen sa følgende til VG etter at han vant Tour de Ski. Jeg tror han ordet sa sånn at han undrer seg over at så mange går på treningssmeller. Og han mener at de 50 beste herreløperne i Norge, de trener mer enn nok. Det er godt tenkt man har hørt en refleksjon rundt Per Elias som er tettest på rundt det. Kort! Ja, det synes jeg er vanskelig å svare noe kort og konkret på, Per Øyvind, men... Jeg tror jo det Henrik også sier, altså jeg kan kanskje kalle det litt sånn dårlig ord, men den litt sånn konservative biten, og den å tørre å ta de hviledagene som Tinus er innom. Jeg tror jo det er utrolig viktig, og ja, jeg vet ikke, kanskje litt å hente på en sesongplan også for en del utøvere, altså at man er veldig flink til å planlegge treningssesongen, men så kommer kanskje konkurransesesongen hvor det ikke er så gjennomtenkt for alle hvordan man gjennomfører den, at det kanskje er noe å hente der. Tinus er opp med hånda, han kan gi et bedre svar enn meg, Per Øyvind. Vi lar Tinus for tipset. Ja, jeg synes det er veldig fint. Jeg kan bare føye til hva jeg synes det kjennetegner hos oss. For det, den tålmodigheten det prates om, den har vi når det kommer til progresjon i reinskjært trening. Men vi har ikke den tålmodigheten når det kommer til å jobbe med ferdighet og jobbe med ting og kunnskap for å bli bedre. Så jeg tror personlig at det er alt for mye fokus på at det er bare å øke, som gjør at du faktisk blir bedre i stedet for å faktisk jobbe med hva som du blir bedre på. Se på innholdet det du driver med. Se på, går du nok relevant fart? Har du nok økte med innhold som faktisk gjør deg bedre? Trener du faktisk på O2 som er det viktigste? Eller skal du bare ut og gå time på time fordi det er det som er Jesusen? Ja. Jeg er for øvrig da helt enig i svaret ditt. Takk. Jeg synes det var veldig bra oppsummert, Tinus, og jeg ventet litt på den der, for jeg tror det er noe av det dere er veldig gode på. Og kanskje spørre seg selv hver dag, hver økt, hvert drag, om jeg blir noe bedre av det her, eller gjør jeg ikke det. Men veldig bra. Jeg bruker å notere noen sånne stikkord underveis som jeg mener jeg har fått med meg, da. Og vi har jobbet for lenge sammen, Per Elias, for du sa ordrett det som står på blokka mi her. Eierskap til egen utvikling, tror jeg, og kjennetegner Henrik. Det var jo Terje inne på her også. Altså det tror jeg jo liksom er kanskje essensen i det vi har hørt i kveld. Og så tror jeg du har en ekstrem sult og motivasjon og drive, da, som er noe å ta med seg og lære av, som kanskje... Mulig det er litt sånn iboende, men jeg tror det går an å lære seg det litt også. Og når det gjelder Elo Norsefjord, den delingskulturen og samhold i lag og litt sånn, slå litt nedanfra og ta litt samling i bånd, det tror jeg jo er, jeg tror jo ikke det er skadelig. Jeg tror det er veldig, veldig bra. Struktur, systematikk har jeg notert her som går igjen kanskje. Jeg tror jo ikke Tinus og Henrik er helt ulike når det gjelder de tingene der. Jeg tror kanskje, jeg tror det er litt strukturert du og Tinus. Alt på stemme. Da blir det ikke noen diskusjoner om hvordan vi reiser dit eller hvor vi bor der. Da kan vi diskutere om andre ting. Det er bare å få ut med en gang. Ja. Så synes jeg det er veldig fint da, at det går an å bli god skiløper selv i Norge, hvor det er så mange andre gode med litt mindre ressurser, bruke litt tid, rett og slett... Gå den utviklingstrappa.
det håper jeg liksom kan motivere noen andre som står midt i det og nummer 15 som andreårs senior, eller kanskje nummer 34 for den saks skyld, og har lyst til å bli god, så tror jeg jo at det her vi har hørt i kveld viser at det er fullt mulig da. Så jeg har lært mye, jeg synes det har vært en hyggelig kveld, så håper jeg det flere som har fått med seg noe her. Så hvis ingen har en hånd oppe på tampen her nå, så takker jeg både Henrik og Tinus og Per Elias og Avle og alle som har vært der for gode bidrag. Avle, vi må si en ting som jeg nesten glemte nå. Ja. Ja, når møtes vi igjen? Ja, ikke sant? Det. Vi må jo møtes igjen. Ja. Kanskje ikke alle her. Men det var slående. Veldig interessante punkter her, og vi må gjerne henge opp igjen det også. Nå nevnte jo Henrik innledningsvis at han var det nummer 150 omtrent og var i hovedlandsøyene. Ja, rundt der, ja. Ja, rundt der, og det er jo ikke noe å skrive hjem om, kanskje. Det gjorde jo Henrik ikke sikkert. Men det var starten på noe, uansett. Nå er det snart hovedlandsrenne igjen. Ikke for deg, da. Men for 15- og 16-åringer. Og vi vet jo også at det er noen som er på ditt nivå, Henrik, som faktisk har gjort en veldig bra jordlandsrenne, og så er det andre som var mer beskjeden på den tiden, ikke sant? Men vi har tenkt å reflektere rundt dette med hovedlandsrenne, både hvordan forbereder seg til hovedlandsrenne, og hva betyr egentlig hovedlandsrennet og trening og prestasjoner i den alderen i forhold til hva vi kan forvente av utkommet på seniornivå. Det har vi lyst til, skal vi ta opp og invitere noen gjester som kan være med å reflektere like bra som dere på det. Vi har invitert Marit Bjørgen. Hun har jo, ja, hva skal vi si om Marit da? Hun vant til hovedlandsrennet til og med, tror jeg, en gang i tiden. Men det er jo ikke først og fremst derfor hun ble veldig kjent, da. Eller er kjent, men hun har masse gode refleksjoner. Kollega Tinus, Team Elion i Innlandet, Christian Bynesveen, blir også med oss. Og Petter Skinstad, jeg vet ikke, jeg kaller han skiløper og såkalt TV2-ekspert, og det er vel egentlig det han er, på en måte. Men han blir også med og reflekterer som forhåpentligvis veldig mange andre. Så det er ordentlig å ha innspill utenfra, sånn som vi har hatt bare tre eksempler på i kveld. Det var det på som var viktigst nå fremover, 19. Ja. Var det ikke 19. mandag 19. februar vi snakker om? 19. februar 2021, det er bare å blinke ut i kalenderen. Nettopp. Ja. Veldig bra. Tusen takk for i kveld. Takk for bidrag til alle som har pratet og alle som har hørt. Ha det bra.